Hallais, mitt navn er Lars Magnus Iglandreus, og denne sesongen så skal jeg skrive litt greier for supporterklubben i Manchester. Jeg er journaliststudent der borte og begynner nå på andre året. Nå er jeg da på Flesland, klokken er 7 om morgenen, og ja, det har vært en tidlig morgen for meg, så forhåpentligvis så kommer jeg meg frem til Manchester helskinnet og har litt mer energi når jeg er fremme. Da er vi fremme på Manchester Airport, og nå er vi straks klare for postkontroll. Det må man gjennom, og det tar ofte ganske lang tid, så vær forberedt på det. Det kan ta litt tid når dere kommer til Manchester på tur med oss i supportklubben. Sånn, da var vi fremme i Manchester, endelig har vært en lang pause nå for meg. Jeg dro i mai, og nå er jeg tilbake i september. Det føles godt å være tilbake. Og all bagasjen er på plass. Til og med gitaren, og kjørt meg litt såp ute på veien. Ja, for å komme seg inn til byen i Manchester, så er det mange måter å gjøre det på fra flyplassen. Du kan ta taxi rett bak meg. Her er plass, så kan du ta taxi. Det går busser, det går tog, det er alt mulig slags opplegg for å komme seg inn til byen, så det er ikke noe stress. Det er bare å spørre en kjent eller følge skiltene, så kommer det til å gå helt suverent. Og faktisk så var dette den kjappeste postkontrollen jeg har hatt noen gang. Selv om den maskinen ikke funket fordi jeg har fått skjegg siden jeg tok passbildet, så måtte jeg bare vente noen par minutter. Vanligvis tar det ganske lang tid. En annen ting som er ganske stress med Manchester-flyplassen, det er at når du skal dra hjem igjen til Norge, så tar det ganske lang tid med den sikkerhetssjekken. For da er det veldig mange folk som skal dra på en gang. Men nå fant jeg i hvert fall ut at å dra til Manchester på morgenen, det funker veldig fint. Da går alt kjapt og greit.